jeg et nytt prosjekt på gang, eller vil si jeg skal fortsette på et prosjekt som jeg håper med, og det sengen til Max. Jeg har jo malt hele, og nå skal jeg dekorere den med lister fra Deco Systems. Dette her da dekorlister, tynne lister, superfine, og det gjør bare at sengen hever seg til et litt nytt nivå, og så det veldig enkelt å gjøre selv, sies det. Jeg har faktisk ikke gjort det selv, men siden det skal være såpass enkelt, så tenkte jeg, vet du hva, jeg filmer det på første forsøk. Vi ser hvordan dette her blir. Det som kan være greit at du gjør, det at du må jo 45 grader gjære listene, for det skal jo da bli et sånt speil på en måte, du kommer til å skjønne det. Og så kan det også være lurt å tegne opp hvor du skal ha listene før du setter i gang. Og så trenger du jo selvfølgelig lister, og du trenger lime. Og lime bruker du også for å på en måte fuge med, så det blir fine overganger. Så skal jeg male en gang til slutt. Så dette her jeg veldig spent på, så får vi bare sette i gang og se hvordan dette går. I går så tok jeg og la på disse listene, og i dag så skal jeg male de. Jeg har jo malt i ett strøk, men de trenger jo ett strøk til, og så må jeg også male der hvor dette på en måte lime som jeg da fuget med ses. Så det planen i dag, det tar jo ikke lang tid å male et strøk, så sånn ser det ut nå. Så det bare å male.